Du må ikke tro at disse politikere sitter hjemme eller på kontoret og sjekker din Facebook-vegg, hva du er misfornøyd med og hva du ikke liker. Nei, du må ut i gatene og protestere på lovlig vis og vise misnøye, så de som styrer ser at dette ikke går an. Som sagt, äntligen har vi fått tid till att ta en prat. Det är så har varit så svårt att koordinera i sommar att ska du komma till oss eller ska vi ner och det har varit så mycket svårigheter kring det där, men nu äntligen har vi några, vi kallar det för en feriekväll. Ja. Vi har varit i Arendal och skett lite ett och annat, men nu äntligen sitter vi här med varsin pilsner. Ja. Och slappa lite. Och så slagen då. Ja. Vi ska inte orda så mycket om anledningen till att du hamnade i fängelse, för det har folk, alltså folk vet det. Jag är säker så tror jag man levde under en sten. Ja, det tror jag också. Så jag tänkte mest våra följare har ju liksom efterfrågat om vi kunde prata med dig om hur du hade det i fängelset. Det är många som har skrivit, under tiden du satt så var det väldigt många som skrev till oss på alternativ i media och kan ni kolla det och det med Marius, och de ställde väldigt mycket frågor till oss. Och jag har förstått att folk var bekymrade, framförallt det där med stickskadorna. Det var väldigt många som undrade om du fick läkarhjälp. Förresten, har du fått någon läkarhjälp? Jag har uppvaskborster och såna pinnar för att torka stativ och diverse i kroppen. Men folk trodde det att jag hade blivit, och det är ju för så vitt, det är inte något att lägga någon poäng ut av det, men folk trodde jag hade blivit knivstickad en gång. Ja. Och det är ju inte det som är tillfället. Jag har 9 hål på kroppen med. Du har 9 hål. Med främmedlegemer inne. Og når jeg da tar opp dette med fengsel og sier at det må, og fengsel også selv, sier at her ligger det jo igjen deler inni, her må det opereres. Ja. Men Halden fengsel hadde ikke utstyr til å operere og stoppe blødninger. Mm. Så da ble det til at de nekta å gjøre noe med det her, fordi jeg hadde jo så kort dom, så det kunne jeg bare ta når jeg kom ut. Så okay. Sier jeg, men kort dom 4 måneder er jo 4 måneder. Det, ja. Hvis du har tørkestativbiter og sånn inni, så begynner, nå er ikke jeg noen ekspert, men det begynner vel å ruste, og det er vel ikke helt bra å gå med det. Det blir blodforgiftning. Så som jeg sier til dem da er det jo såre enkelt. Nå mener dere at dette må opereres ut, og da heter det seg at da er dere pliktige til å gi meg den helsehjelpen jeg trenger. Klarer ikke dere det, så må dere løselate meg. Mm. Men da fant de meg en genial løsning, og det var jo å putte meg på antibiotika i nesten 4 måneder. Ja. Og det sa jo jeg at det var ikke jeg interessert i, for jeg skal ikke bli noe immun eller resistent mot antibiotika for at de velger den lette løsningen. Mm. Så det var jo noe jeg tok tak i når jeg kom ut igjen, men fastlegen har da sendt, bare det at fastlegen må sende en henvisning er jo litt rart, for det her var jo noe, i Halden så var jeg hos helse ukentlig, og jeg kunne eksempelvis komme dit på mandag og legge frem, hei, her har jeg et sår, mm. Det væsker, det blør, det verker. Mm. Og da sier de, ja, smør på den kremen her sånn. Mm. Så sier jeg, men det har jeg jo prøvd, og det funket ikke. Nei. Nei, nå måtte jeg prøve igjen da, det måtte ikke være vanskelig. Ja, hvis jeg skulle ha hjelp, så måtte jeg jo ta den hjelpen jeg fikk. Så jeg får da en krem, og jeg skulle bruke den, det var sånn antibiotika og kortisonkrem. Og den skulle jeg vel bruke i 3 uker. Mm. Hvor da til og med de helsesøstrene eller sykepleierne i fengselet sier til legen i 3 uker. Var ikke det litt lenge liksom? Ja. Nei, det måtte jeg ha hvis det skal ha noen effekt. Og den kremen, den brukte jeg jo i, jeg skulle bruke den i 3 uker. Når jeg hadde brukt den i 5 uker, mm. Så sender jeg en ny lapp til dem, for du må sende en sånn samtalelapp og krysse på helse. Så sier jeg det at jeg har fortsatt, de såra, de blør og verker fortsatt. Nå har jeg til og med gått 2 uker mer på den behandlingen enn det dere anbefalte. Mm. Og det er like ille. Og får da beskjed om at dere skal bare gå seg til, skal bare se det an. Og da vil jeg da spørre, hvordan kan helsepersonell si at jeg bare skal se an ting, uten om de helt tatt tar en sjekk av meg og se meg? Ja, ja. Og det er jo akkurat det jeg har gjort. Jeg har jo ventet og sett an 2 uker ekstra nå. Og det er fortsatt ikke bra, så da må det jo gjøres noe. Og da kunne jeg da komme, være der på mandagen og få den kremen. Og så kunne jeg komme for, på slutten, etter mange behandlinger jeg har prøvd, komme på mandagen og få beskjed, smør med den kremen her.
til onsdagen, eksempelvis. Og når onsdagen kommer, så er jeg ikke blitt bedre. Jeg sier til dem, hei, jeg er ikke blitt bedre. Nei, da må du bare se deg an igjen. Og så kommer du til legen, og da får du se at, nei, men her hjelper du med noe krem. Den kremen her skal ikke du bruke, det er jo feilbehandling, det har jo ingenting for seg. Ja. Her må det opereres ut. Ja, det har jo jeg prøvd å si fra dagen, men da bestiller du en sånn henvisning da på det. Ja, hun skulle bestille en henvisning på det. Og da er jeg der på eksempelvis en fredag. Og allerede på onsdagen neste uke så ble jeg kalt inn til helse. Og da tenker jeg, nå har dere selv stått og sagt at operasjon er den eneste behandlingen. Og vi alle vet at jeg ikke har vært operert i helgen eller de siste dagene. Hvorfor? Hva er hensikten deres med å bestille meg tilbake til helse? Og når jeg da kommer tilbake til helse, så spør jeg, hva gjør jeg her? Dere sa at operasjonen var eneste mulighet, jeg har ikke operert i mellomtida. Nei, det var jo det han skulle se på da. Så ser legen på det. Nei, her, det, operasjon trengs ikke her. Må bare smøre på den kremen her. Så ja, men det har jeg jo prøvd. Nå har vi holdt på i 3 måneder. Det er fortsatt ikke blitt bra. Så på slutten, så jeg vet ikke om det var et forsøk på å trenere tid eller hva det var, men da ble du kalt inn på mandagen og fikk beskjed om at du måtte opereres. Og så ble du kalt inn igjen mandagen neste uke og fikk beskjed om at du ikke skulle opereres. Så når jeg gikk ut av fengselet, så fikk jeg jo beskjed om det, og da, så sier jeg, men nå har dere sagt at jeg må opereres, det er eneste utvei. Ja, da skal han sende en henvisning. Så sier jeg, men det gjorde jo dere allerede forrige fredag, og dere gjorde det onsdagen før. Altså, nå ligger det jo 7 henvisninger, ifølge det dere har sagt. Noen i helsevesenet må jo begynne å stille seg spørsmålstegn med hvorfor en lege henviser en pasient til samme behandling 7 ganger på rad, og det ikke skjer noe. När du berättar det här så får jag en känsla av att det är för att det är du. Du har säkert tänkt samma sak också. Jag har ju suttit i fängsel för. Det har jag ju. Ja. Och det var ju stor skillnad att sitta för när ingen visste vem det var och nu när jag blev faktiskt överraskad över hur många som visste vem jag var för jag blev ju angripet allerede efter 15 sekunder. Menar du att efter 15 sekunder så blev du angripet? 15 sekunder. Allerede når jeg gikk inn døra, så satt de i sofaen og gestikulerte at de skulle skjære huet av meg. Og betjentene ser dette, og jeg spør, det her er greit, liksom. Ja, nei, det var jo bare sånn jeg fleipet med, liksom. Det var bare tull. Eller så var det det at, nei, men du kan jo takke deg selv, dette har du bedt om selv. Så sier jeg, men bedt om selv? Hvorfor kan ikke jeg stå på torget den ene dagen og ha en politisk lovlig markering? Hvorfor hindrer det meg å gå over torget med en handlepose uka etterpå? Da kan vi snu det resonemanget ditt, da kan jeg si at jeg føler meg provisert av det du sier nå. Legitimerer det at jeg flyr på deg, da? Nei. Nei, det gjør jo ikke det. Nei, men hvordan kan du si at det legitimerer det for andre? Ja, det er det som er så merkelig. Men det er just for at det er du. Ja. Nei, altså, det var jo ikke sånn før når de ikke visste hvem jeg var, og det sa de jo også rett ut, at det kom jo betjenter inn på cella som jeg har nevnt, at, og fortalte meg det at det var en måte jeg kom meg ut fra fengselet på, og det var en likpose. Vet du, just den biten så har vi haft följare som har hånat och sagt det. Det kan de aldrig ha sagt. Men du... Nu har ju jag har ju papirer på detta här då. Och ja. Det hörs kanske sinnssykt ut, men jag har ju historier från förra gången jag satt i fängsel. Hvor jag då angivligen hade trua en fängelsbetjent. Och det som blev sagt då var att han kom i luka och skulle komma med sovemediciner. Og så mente han at jeg hadde fått dem, så sier jeg, jeg har ikke fått dem, det er dere som ikke har gjort jobben deres og gitt meg dem når dere skulle, jeg skal ha de. Og lang historie kort, det endte med at jeg sa et utsagn som, er du klar over at du jobber i et høysikkerhetsfengsel? Man skulle tro at det var i deres interesse å rehabilitere oss, for en dag så skal jo vi ut i samfunnet igjen, og for alt du vet da, så kan jo jeg bli naboen din. Og da burde det jo være i din interesse at jeg har blitt rehabilitert. Ikke at jeg har sittet her i x antall måneder og blitt mer og mer sint og frustrert. Og det var da en drapsrussel, mente dem. Ja. Så hva sa du? 9 ganger ble du attackeret? Var skjedde det i sånne, når ni spiste? Ja, altså, det er jo mye kameraer i et fengsel, men samtidig så er det jo steder det ikke er kameraer, og det er jo noe man lærer seg fort når man kommer inn i et fengsel, at der er det ikke kamera, der er det ikke kamera. Ja. Og disse som skulle ivareta min sikkerhet, de mente at dette var jo ikke noe problem, for de hadde jo jobbet i fengselsvesen i mange år, de hadde jo hatt folk som skyldte penger og andre oppgjør, så sier jeg, men det er ikke sammenlignbart, for dette her er snakk om religiøs motivert vold. Det er snakk om at jeg har skjendet Koranen, og sånne fanger har ikke dere hatt i fengselet før. Nei.
Jo, det kunne ikke jeg vite. Frøya. Jo, det kan jeg vite, for det kun to stykker i Norge som har brent koran. Jeg den ene, og Lars den andre. Ja. Så jeg har full kontroll på om dere har hatt det inne. Ja. Og ja, lang historie kort, de skulle ivareta sikkerheten min da. Og de mente jo det at det var ingen som var ute etter meg. Det var, jeg, ja, det var jeg som hadde høye tanker om meg selv da, og trodde at alle visste hvem jeg var og greier. Okay. Så ja, men det jo blitt bevist i x antall voldssaker der jeg har blitt angrepet, at folk vet hvem jeg Men hvordan skal dere kunne ivareta min sikkerhet og trygghet, hvis dere så naive og tror at ingen vil kjenne meg igjen? Nei. Og så det her sa jeg jo til dem når jeg kom, og gjorde dem jo oppmerksom på dette, og de spurte jo selv hvordan dette skulle være gjennomførbart, fordi jeg aldri visste hvem jeg var. Og 15 sekunder etter jeg kom inn på avdelingen, så startet det. Og da var det jo sånn for fengsel at de kunne jo ikke sette 80 mann i sånne sikkerhetsceller. Nei. For det jo begrenset hvor mange sånne sikkerhetsceller som da en fengselscelle inn i fengselet. De har plass til. Så da var det jo mye lettere å flytte meg rundt da. Ja. Da ser jo disse at, oi, jeg kan si at jeg skal drepe Marius. Mm. Og det Marius som blir flyttet. Ja, ja. Så hvis jeg har problemer med noen, så kan jeg bare si at jeg skal drepe dem, så det dem som blir flyttet. Mm. Så kan jeg fortsette å styre livet mitt sånn som jeg har det her nå. Mm. Men de her vaktene, når de så skadene du fikk da? Ja, nei, det her gikk jo litt sport i det, og det ikke sikkert det var det lureste jeg kunne gjøre. Mm. Men nå ikke jeg noe tyster, og når jeg ble møtt med den ovenifra nedholdningen, at det var ikke noe problem for meg å være der, det var ikke noe sikkerhetstrussel mot meg, så løper jo ikke jeg og forteller dem at dette her har skjedd. Nei. Så de kom jo inn på cella mi, og lynforbanna. Mm. For hvordan i alle dager tenkte jeg at de skulle ivareta min sikkerhet, når ikke jeg fortalte dem at jeg hadde blitt angrepet? Mm. Hvor jeg da sier, nei, men hvis jeg allerede har blitt angrepet, så er det vel for sent å fortelle dere om det. Ja. Dere skal vel være såpass på ballen og være førevare at dere forhindrer at sånt ikke kan skje. Precis. Men det var en betjent, og han har jo sagt navnet på før, og jeg fikk jo sånn kjeft for det, fordi jeg hadde sagt fornavnet hans. Mm. Men som jeg sa til fengselet, da må dere se konteksten. Jeg sa jo ikke det for å være slem mot han. Altså, det var jo faktisk med en sånn skryt mot han. Mm. For han hadde et muslims navn. Mm. Det var en større sannsynlighet for at han var muslim. Ja. Han kom ganske tidlig til meg og fortalte at han var muslim. Mm. Han var så overrasket over at jeg snakket hyggelig og høflig til han. Mm. Behandlet han med respekt, så sier jeg, nå er jo du fordomsfull. Hvorfor skulle ikke jeg gjort det? Ja, precis. Jo, for han var jo muslim. Ja, men det har jeg jo visst fra dagen. Mm. Ja, hvordan jeg kunne vite det, da var jo jeg like fordomsfull. Mm. Nei, fordi du er den eneste som har uttrykt bekymring rundt sikkerheten min. Ja. Og hvorfor? Fordi du vet hva som står i boka. Exakt. Hvorfor kan ikke kollegaene dine stole på dette her? Mm. Nå i efterhand så måtte du ha fått masse med brev og bøker og sånt som du ikke fikk, eller? Nei, altså, jeg fikk jo det jeg kunne få, holdt jeg på å si, i Halden. Mm. Det var vel to bøker, tror jeg, jeg fikk når jeg ble løslatt, som jeg ikke hadde fått inn. Og det var fordi jeg hadde for mange bøker. Men vi snakker om at jeg hadde en 10 bøker. Nei, så man får ikke ha mer enn 10 bøker? Nei, for det er det som er igjen. Jeg ble satt på restriktiv avdeling, som er fengselet inni fengselet. Ja. Og selvfølgelig, altså det jo strengere regler i et fengsel enn det i et samfunn. Mm. Selvfølgelig er det jo enda strengere regler når du sitter i fengselet i fengselet. Mm. Og for at de da skal gjøre jobben så lett, ikke sant? Så hvis du da har 3 bøker, så er det jo mye lettere å søke gjennom 3 bøker enn 30. Ja. Men hva gjør man om det? Du satt jo, altså du fikk ikke ens komme ut på avdelingen, du satt isoleret. Hva gjorde du om dagene? Nei, det er jo mye å gjøre, altså hvis du skal prøve å holde hodet på plass, så må du jo prøve å sove det du kan sove, og så må du prøve å fylle tida med noe. Men hva er det å fylle tida med når det du har er et fast skrivebord, en fast skrudd seng og et speil? Og det er såpass liten plass, sånn som du ser på film, at du kan løpe rundt og trene på cella. Nei. Så det var jo å prøve å sove mest mulig. Ja. Og etter de angrepene så var det jo også når jeg kom inn, fordi da jeg kom jo da på en restriktiv avdeling, for jeg mente at der var det beste stedet jeg kunne ivareta sikkerheten min. Mm. Jeg tenker jo litt annerledes, for jeg tenker sånn at de som er oppe på bordet her og er i fellesskapet, de har jo noe å tape for å lage problemer. Ja. Mens de jeg satt med var jo de som allerede hadde slåss, de som hadde fått restriksjoner, som da gjør at de ikke kan få prøveløslatelse og sånne ting. Ja. Så de vet jo at det er kjørt. Ja, jeg kan gjøre akkurat hva jeg vil. Ja, men farlig er det for deg. Ja. Jeg mener jo det. Ja, absolutt. Jeg kjøper det også. Men det mente jo ikke fengselet at det var mye bedre å ivareta med sikkerheten min der.
Og de kunne jo ikke vareta sikkerheten min i Eidsberg, sa de jo til slutt. Det var derfor de flyttet meg over. Men det som jeg synes er bekymringsverdig da, er at jeg da ble flyttet fra et fengsel der jeg satt allerede på cella mi. Mm. Så det var jo ingen som fikk tak i meg, og jeg fikk jo ikke tak i noen. Nei. For jeg ble jo ikke låst ut, for da var det egne regler for at du skulle bli låst ut på cella på A på Eidsberg, så må du ha et gjøremål. Mm. Så vi må da rett og slett sitte og dikte opp at hei, jeg skulle ha dusja for å få lov å komme deg ut av cella. Ja. For der er det ikke luft engang, ingenting. Nei. Så da måtte du si at du skulle lage deg mat, eller at du skulle opp og lese en bok for å komme ut. Og når jeg kom dit, så var det jo regel på at det var maks, det var vel 8 celler på den avdelingen som er sikkerhetsavdelingen. Mm. Og da var det, sto det på timeplanen at det var kun lov med maks 3 innsatte ute i fellesskapet samtidig. Og det er for at de skal ha nok betjenter og sånne ting. Ja. Men etter, og det synes jo folk var kjipt, men etter at jeg kom dit, ja, da var det kun lov å ha 2 stykker ute i fellesskapet samtidig. Så da ble det endringer på det. Ja. Og det er jo, kan jo høres fint ut, men konsekvensen av det er jo at alle blir jo mer innlåst på cella da. Ja. For hvis det da var 2 ute, så kunne jo ikke de andre gå ut. Nei. Og var jeg ute, så var det veldig få som kunne være ute sammen med meg. Ja. For de som satt sammen på avdelingen min, de hadde jo kommet dit. Ja. Fordi de hadde sagt til betjenter eller andre at de skulle drepe meg eller gjort noe. Så det var jo allerede en konflikt der. Mm. Så når jeg kom inn til fengselet, så satt jeg vel... Jeg kom vel dit på en tirsdag, hvis jeg ikke husker feil, og jeg satt innelåst på cella mi og hadde ikke vært ute av cella mi når torsdagen kom. Mm. Og jeg da ringer advokaten, og jeg har da prøvd å være i dialog med fengsel og spør hvorfor blir ikke jeg låst ut? Mm. Nei, det var ikke noe fellesskapsavdeling. Nei, men jeg hører jo gutter løper frem og tilbake ut i gangen der, og roper andre og skriker. Ja. Nei, men da hadde de noe gjøremål, så sier jeg, ja, men mener dere virkelig at jeg skal sitte og juge om at jeg skal dusje, som jeg går og bare tar en dusj for å få komme ut av cella? Mm. Men jeg juge om at jeg skal stå og lage mat, liksom? Mm. Hva er det dere lærer oss? Dere lærer oss og forteller oss at vi må lyve for å komme ut av den cella. Mm. Så jeg ringer advokaten til slutt og sier at nå har jeg sittet her fra tirsdag til torsdag, jeg har enda ikke vært ute av cella med. Mm. Og menneskerettighetene og norsk lov sier vel det at man i hvert fall har krav på en time luft. Mm. Og så mye sosial omgang. Hvor da advokaten kontakter fengselet og ber om en redegjørelse for hvorfor jeg er utelukket fra fellesskap. Mm. Hvor fengselet da svarer at jeg har valgt å isolere meg selv og er negativ og vil ikke delta på ting. Det er jo ren løgn. Ja, og som jeg sier til advokaten min, nå må du skru på hodet ditt og så må du tenke selv. Hvorfor skulle jeg ringe til deg og klage på at jeg ikke kommer ut av cella? Ja. Hvis jeg ikke ville ut av cella, det ville jo bare vært ris til egen bak. Mm. Ja, nei, han skjønte jo ikke helt logikken i dette her, og han trodde jo ikke at jeg hadde ringt hvis jeg var ute og fløy. Mm. Så da fikk jeg lov å komme ut. Da ble det jo krangler nede på den sikkerhetsavdelingen. Mm. Men de så at jeg var hyggelig og høflig mot alle. Og som jeg sa, misforstå meg rett, men vi kan være uenige, men nå skal vi bo oppå hverandre. Mm. Da må vi prøve å legge Sian og Island til sides, og så må vi fokusere, for vi skal bo oppå hverandre, liksom. Det klarte jo ikke dem å... Sånn klarte jo ikke dem å tenke. For de tenkte jo det at det var jo svineri, så jeg skulle jo tas. Om det ødela soningen deres, det spilte jo ikke noen rolle. Mm. Så da ble jeg jo satt opp på fellesskapsavdeling, og det var jo der de satt og gestikulerte at de skulle skjære strupen av meg. Mm. Og jeg sa jo også til fengselet at, ja, men hva har skjedd nå? Nå har dere sagt til meg fra dagen at jeg må sitte på sikkerhetscelle. Mm. Men nå skal dere plutselig ha meg opp. Har det skjedd noe, eller er det bare du som ikke vet hvem jeg er og følger det vanlige opplegget? Altså, mm. Nei, det visste godt hvem jeg var og greier. Men nå var det så mange på sikkerhetscella eller avdelingen som ikke jeg kunne gå overens med, så jeg måtte flytte opp dit. Så sier jeg, men hva er det jeg har gjort galt? Mm. Hvorfor skal jeg flyttes? Ja. Nå har jeg faktisk landet her og slått meg til rommet og sagt farvel til de godene som man har på en fellesskapsavdeling. Ja. Og jeg vet hva som er på en fellesskapsavdeling. Ja. Det virker som meg for meg nå at dere skal opp dit, og så for dere er redde for at ikke jeg vet hvilken goder jeg går glipp av. Mm. Så det virker som dere skal sette meg opp dit for at jeg skal få smaken på det gode liv. Ja, ja, ja. Og så skal dere si at det ikke går, og så skal jeg tilbake hit. For da blir det litt verre for meg å sitte her. Men det funker ikke, for jeg vet allerede hva som er der oppe. Mm. Og det... Nei, da måtte jeg svare, så sier jeg, men det er greit. Da sier jeg svaret at jeg flytter ikke. Da får dere flytte meg med tvang. For jeg må faktisk tenke på sikkerheten min når ikke dere klarer det. Ja, men herregud, det var ikke noe problem. Jeg kunne jo bare gå opp dit. Det var mye finere for meg der. Jeg var jo mye mer utlåst av cella, og det hadde jeg klaget på.
Jo, men det jo fordi jeg ikke får det som jeg lovsatt at jeg har krav på i menneskerettigheter og norsk rettsvesen. Men nei, jeg ville ikke flytte opp. Nei, men da ble det flyttenekt da, og da ville det få konsekvenser og greier. Så sier jeg, men jeg kan ikke gå opp dit og sette liv og helse på nei. Spill for at dere skal få se det selv, at det jeg sier er sant. Når er det du må ha svar da? Nei, han måtte egentlig ha svar nå, så sier han, da er svaret nei. Jeg kan selvfølgelig tenke på det til middag, det er en time til, så kan du få et endelig svar da. Ja, det var greit, sier han. Men før vi allerede har kommet tilbake til avdelingen igjen, og det er ikke store avstander i fengsel, vi snakker om 3 minutters gåtur, ja. Så var ikke det bra nok allikevel. Da måtte han ha et svar nå. Så sier jeg, men da har du fått svaret ditt. Jeg kan ikke flytte opp dit. Med tanke på sikkerhet. Nei, men det var jo ikke verre enn at de lot den cella mi nede på sikkerhetscella mi stå ledig et par dager. Så kunne jeg prøve, og så tenkte jeg som så, det er veldig ulogisk at du kan love bort fengselsceller ja. Når vi har fengselskø. Og så tenkte jeg at det kan jo hende det er fordi dere vet om situasjonen min, og at dere må ha en exit hvis det skjærer seg der oppe, så må dere kunne. Så jeg flytter opp dit, og der var det jo sånn at der kunne vi jo ikke røyke annet enn når det var fellesskap, og det var den ene timen i døgnet. Og det var litt fint nede på A der som var den restriktive, for hvis man satt der, så kunne man ringe på Colin og spørre, er det mulighet for å bli låst ut på stråleluft, så man kunne røyke, fordi restriktiv avdeling i fengsel blir litt sånn sykehus, psykiatri fengsel, for det er jo gjerne folk som er syke og ikke kan gå overens med andre, eller folk som har gjort noe ulovlig inne i fengselet, har slått ned noen, eller når vi kommer opp der, så sier jeg, nå ble det litt mye inntrykk for meg her, og det som var så rart var at jeg måtte flytte opp på denne avdelingen, mens de andre var ute på luft. Okay. Så sier jeg, men hvorfor må jeg det? Jeg kommer til å møte de på avdelingen uansett, så om jeg flytter opp der mens de er der eller ikke, det vil jo ikke ha noe spille noen forskjell for dere, sånn sett. Nei, jeg måtte ta det når de var ute på luft. Så sier jeg, er dere redd for at jeg skal finne ut hva som sitter der? Ja. Det var det eneste logiske jeg kunne tenke av, var at de var redd for at jeg skulle se hva som satt der, og at jeg skulle snu i døra. Men så når jeg kommer opp, så kjenner jeg det at det blir litt mye angst, og litt flashback fra Halden, for jeg har jo sittet i Halden før, og der fikk jeg jo beskjed, eller diagnostisert med at jeg hadde PTSD og sterk angst, og at jeg kom fra oppholdet i Halden og behandlingen jeg hadde fått der. Så når jeg kommer opp på den fellesskapsavdelingen, så er den bygd på modellen etter Halden, så alt er jo helt likt. Så jeg kjente det at her ble det litt sånn flashback til Halden, og man gikk litt i sånn krigsmodus da, for jeg vet hva det har vært i. Så jeg spør pent, i det jeg setter ned søppelsekken med tingene mine på rommet, og hun har følt meg opp fra avdelingen, så spør jeg her, har du det veldig travelt med å komme tilbake til avdelingen? Nei, hva jeg tenkte på. Nå ble det litt mye for meg, og litt uro og sånn. Kan jeg være så snill og gå og ta en røyk for dere, så jeg kan få lande litt? Ja, det var sikkert ikke noe problem, men du måtte høre med de som jobbet på denne avdelingen, så skulle jeg komme tilbake. Og så går det 10 minutter, så får jeg bare beskjed på calling i natt. Nei, røyke, det kunne jeg gjøre i morgen. Så sier jeg, mener dere det seriøst? Da har jeg det jo bedre nede på fengsel i fengselet da. Ja. For der kunne jeg jo røyke i hvert fall når dere fant det for godt. Her kan jeg røyke en gang i timen. Og hvis det er sånn det skal være, nå føler jeg at dere har presset meg opp hit, for her skulle det være så mye bedre og flottere og finere. Og det er det ikke for meg, det er sagt fra dagen. Da beklager styret som deg, men da gjør vi det veldig enkelt og ryddig. Da blir jeg med hundbetjenten som følte meg opp hit nå, stille og rolig tilbake til avdelingen, og så beklager jeg det. At dere måtte gå turen opp med meg og måtte gå tilbake igjen. Men dere har jo sikkert noen andre dere kan sette på den cella. Nei, da fikk jeg ikke lov til det heller. Så sier jeg, nå må dere slutte. For nå har jeg snakket med innsatsleder som har prøvd å presse meg opp hit, og han sa at cella mi skulle stå ledig, så jeg hadde en retrett. Jeg vil ha retretten min. Jeg vil tilbake dit som jeg har landet og vet regler og rutiner, og kjenner igjen menneskene på det ansiktet på det ansatte. Nei, nå var det så mye tull med meg. Så jeg, tull? Jeg har sagt hele tiden fra dagen at jeg ikke ville flytte opp hit, at dere har presset meg opp hit. Jeg opplever som at de ville jævlas med det. Nei, da måtte jeg bare bli der til morgenen etter, for jeg måtte i hvert fall vise at jeg hadde gitt det et forsøk. Så sier jeg, ja, men gitt det et forsøk? Jeg har jo sagt hele tiden at jeg ikke vil, men lang historie kort. Døra blir låst, og jeg sitter der. Jeg tenker, jeg får gå og ta en dusj og få landa litt på den måten i hvert fall. Bare ta en dusj, der er det jo sånn svømmehalldusj som du trykker på. I det jeg trykker på den, så sier jeg at her er jo sluket tett. Og vi snakker ikke litt tett, for det vannet vokser på tærne mine. Ja. Og så det ble jo tatt at jeg trykket på vannet da, men du får jo ikke skru det av igjen før det stopper av seg selv ellers. Så da trykket på vannet, fukte seg, sovte seg, vasket.
Og lang historie kort, det vannet det ble jo så mye at det rant over dørterskelen på badet og ut på cella mi. Ja, hva hender da? Nei, da blir det jo vått. Ja. Men det jeg ser at det renner under døra til cella og ut i fellesarealene. Jeg tenker det, og man blir jo litt småparanoid når man sitter der inne, så jeg ringer på calling og så sier jeg det at, unnskyld meg, men jeg trenger noe å tørke opp med, for dusjen min, den er helt pottetett. Mm. Så hvis dere ser at på kamera at det kommer vann ut i fellesarealene, så er det bare jeg som har dusja. Mm. Ja, nei, nå skal vi komme og se på det. Og da kommer det som er innsatsleder, da, som liksom er sjefen i fengselet. Og jeg åpner lupa mi, og det første jeg sier, hva faen er det du egentlig driver med? Det var jo ditt fel. Ja, og da tenker jeg som så, ok, her må jeg være den voksne part, så jeg, da står jeg jo med tørkepapir og en søppeldunk og masse tøy som jeg har brukt, for det er jo begrenset hva du har til å suge opp dette vannet med, da. Mm. Og jeg jo liker å ha det ordentlig og ryddig, og ville jo ikke ha det noe på meg at jeg hadde sabotert dette eller noe, men jeg skjønte det veldig fort på måten hun åpnet den luka og sure tonen. Mm. Hva er det du driver med egentlig? Ja. Jeg bare, nei. Jo, hei, Marius heter jeg. Ja. Sånn pleier jeg å hilse på folk da. Ja. Men for å svare på spørsmålet ditt, hva jeg driver med, det er, vil jeg anse som et ganske dumt spørsmål. Jeg har ringt på og sagt at sluket mitt er tett. Mm. Antageligvis derfor dere har kommet, er det ikke det? Ja. Så det har du jo svaret på selv. Og nå ser du at jeg står her med masse vått papir og en søppeldunk. Jeg står og tørker gulvet mitt. For jeg vil ha bort vannet. Mm. Ja, det var jo ikke noe vann der, sier han. Ja, nei, det er jo fordi jeg står og du kan ha en sammenheng med at jeg står og tørker det opp. Se her da, sier jeg. Løfter opp bøtta og viser deg en halvfull 10-liters bøtt med bare vått papir. Og alt tøyet som jeg hadde da. Mm. Og det er jo begrenset hva du har av tøy, for da hadde jeg jo ikke fått effektene mine enda. Ja. Så det var jo noen sånne røde joggedresser da, som jeg brukte å suge opp vannet. Så sier jeg, men se nå her da. Nei, det var ikke noe vann. Og da kjenner jeg blir irritert. Og jeg skjønte at hun da mente at jeg hadde tullet eller sabotert eller gjort dette med vilje. Så jeg går da tilbake, så langt tilbake jeg kommer og setter meg på sengkanten. Mm. Så sier jeg det, nå låser du opp den jævla døra. Så går du inn på det badet, og så forteller du meg at det ikke er vann der. Ja. For du er ikke et overmenneske, så vidt jeg vet, at du kan se inn gjennom den luka, 90 grader gjennom en dør, og så inn på badet mitt. Mm. Stå ikke her og fortell meg at dette her er løgn, da. Mm. Nå går du inn, og så ser du. Og da ble jeg faktisk litt overrasket, for etter det har gått i nattstilling, så skal du ikke ha lov å låse opp dørene. Mm. Men da låste jeg faktisk opp døra, og gikk inn på badet. Og i det hun trer over dørtraskeren, så hører du plask. Og du hører hun tar seg i det, og hun kommer med et sånt lite, oi. Men så kunne hun ikke si, oi, for da anerkjente hun jo at det var vann der, og ja, det skulle jo ikke være. Så går hun bort til donen min, og så prøver hun å trekke ned. Nei, men donen min funket jo den, så hun skjønte ikke problemet. Jeg er bare oppgitt igjen og tenker, selvfølgelig funker donen min. Mm. Det såpevannet som du ser på gulvet her, det har jo ikke kommet fra donen min. Nei. Det er jo ikke donen jeg har sagt av problemet. Jeg har sagt at sluket er tett. Ja. Vannet kommer fra dusjen, men det har ikke rent noe annet sted, så derfor har det rent ut. Nei, det var noe jeg hadde gjort med vilje da, for å sabotere, så sier jeg, men... Men hva skulle du tjene på å sabotere det? Nei, det skjønner jeg ikke jeg heller. For jeg var jo av den oppfatningen etter forrige gang jeg hadde vært her, at når fengselet går i nattstilling, så kan de ikke låse opp døra, da må du ligge livløs, eller det må være blod, eller... Så sier jeg, jeg vet jo at ikke dere flytter, og da hadde jo også klokka blitt 12 på natta, så som jeg sier til deg, hva er det du mener, at jeg har gjort dette her selv? Hvorfor i alle dager skulle jeg som voksen, oppegående person sabotere sluket mitt? Ja. For så går jeg ringe på til dere og fortelle at sluket mitt er tett. Ja. Ja. Det blir jo tyst på min egen kriminalitet. Ja. Og hvorfor skulle jeg fylt opp leiligheten min med vann overalt? Mm. Jeg vet at jeg må sove her. Mm. Nei, det hadde jeg ikke noe svar på da. Bare smalt igjen luka gikk. Det er sånn kvinnelig logikk. Ja. Og jeg tar opp dette her på morgenen etter igjen. Og så kom jeg til å tenke på det at, faen, jeg har jo ikke fått sovemedisiner mine heller. Mm. Men jeg tør ærlig og oppriktig ikke ringe på og spørre om dem, ja, for da er det vel noe jeg har gjort gærent da også. Ja, da er det jobbig. Så jeg tenkte, bite bare tennene sammen, og tenker, jeg driter i dette her. Og tar det opp morgenen etter, så sier jeg det, når er det jeg skal flytte? Flytte? Jeg skulle ikke flytte noen sted. Jo, sier jeg. Jeg sa til dere allerede før jeg kom opp hit at jeg ikke ville hit. Jeg gikk opp hit, jeg ga det et forsøk. Jeg ville ikke være her. Jeg sa jeg skulle flytte tilbake igjen. Dere lovte at cellen min skulle stå ledig. Men nå fikk jeg beskjed at jeg måtte vente til i dag. Nå er det i dag. Når kan jeg flytte ned igjen? Da sendte de bort innsatsleder da, for å snakke med meg. Så sier jeg, men jeg skal ikke være her. Jeg har fått beskjed om at jeg skal være der nede. Her kan jeg jo ikke røyke engang, eller noen ting. Altså. Jeg skal sitte på cella mi 24-7, og ikke ha alt av goder skal bli frarøvet. Mm. Nei, det ga dem ikke høre på.
Jeg måtte bare klare å forholde meg til de regler som var, og de rutiner som var. Så det greit nok, men det har jeg gjort. Jeg har stått med en operativ leder, og avtatt at selv om vi skulle stå ledig. Mm. Nei, der måtte jeg være. Så sier jeg, ok, greit. Nå begynner begeret mitt å bli fullt. Kan jeg være så snill og gå ut og få ta en røyk nå da, hvertfall? For nå har jeg ikke røyka på over et døgn. Mm. Ja, han skulle høre med betjenten da, så skulle komme tilbake igjen. Det var det som klassisk svar. Jeg må høre med. Og så sier jeg, men du jobber jo her, du. Ja. Kan ikke du ta en standpunkt, en avvelse på dette her? Ja. Hvorfor må du gå til noen andre? Dere har jo samme stilling, da. Ja. Det var viktig at det var enighet og greier. Går det 10 minutter, så blir jeg kalt opp på callingen, og får den samme beskjed som jeg hadde fått dagen før. Nei, jeg kunne røyke om 4 timer, for da hadde vi luft, og det var den tiden jeg hadde å røyke på. Mm. Så jeg mener dere ærlig oppriktet at jeg skal sitte på og røyke, ha mulighet til å røyke en gang i timen? Mm. Ja, det var sånn det var. Så jeg, ja, det er veldig trist da, at det er sånn. Men da får jeg jo bare røpe for dere at jeg har jo både brødpose, såpe, TV-ledning, kopp og papir. Mm. Og det er liksom lighteren din i fengselet, det er måten du fyrer opp røyken på, og det vet alle fengselsbetjenter. Mm. Plutselig så blir døra mi sparket opp, og det kommer fullt av innsatsledere og fengselsbetjenter og greier. Så jeg var i alle greier som foregår nå. Og da hadde jeg sagt at jeg skulle tenne på cella mi. Er du seriøs nå? Da tar til og med den ene fengselsbetjenten meg i forsvar, og sier at han sa jo at han hadde brødpose, og det var trist at han måtte gjøre det på den måten. Han snakket jo om sigaretten sin. Nei, da måtte hun jo være med og snakke med han. Og da kom jeg tilbake. Ja, han beklaget. Jeg hadde ikke sagt at jeg skulle sette fyr på cella mi. Jeg hadde sagt at jeg skulle sette fyr på teget mitt. Så sier jeg, men kjære vene, hvorfor skulle jeg som voksen oppegående person sette fyr på tøyet mitt? Mm. For det første så vil det føre til at jeg er naken, noe som gjør at jeg ikke kan gå til cella mi. Ja. Og for det andre så vil jeg sitte og ueksponere meg selv for alle disse røykskadene. Ja, ja. Og jeg har jo sett hvor interessert dere er i å jobbe. Ja. Det er jo ingen garanti at dere kommer og låser opp den døra med det første. Nei, precis. For jeg er jo livsfarlig, så dere må vel ta på dere right gear og greier. Så da er jo jeg der før dere kommer inn. Ja. Der er jo pissplatt, men hvordan kan dere som statlige ansatte komme med sånne sinnssyke historier? Og når jeg da tar deg i det at det er løgn det du sier der, og de andre kollegaene dine sier at det er løgn, da endrer du historien din. Men du var jo så bombesikker i sted på at jeg hadde sagt at jeg skulle tenne på cella. For det var det jo flere kollegaer som hadde hørt. Nå har det plutselig at jeg skulle tenne på tøyet mitt. Mm. Nei, vet du hva? Det er veldig fint at dere gjør det på den måten her. For dere bekrefter bare og hjelper meg bare i det valget mitt. At det valget mitt om å dra tilbake til restriktiv avdeling, det er det rette. Mm. For sånne her folk, det kan ikke jeg bo sammen med. Nei. Det er psykopater det, som går og ljuger og så prøver å overbevise offer om at det er du som ljuger. Mm. Så det er helt fint at dere gjør det sånn. Jeg har bestemt meg, jeg skal tilbake igjen. Nei, det var ikke jeg som valgte det. Jeg skulle bli der oppe. Og det var det. Fikk du noensinne forresten reda på hvorfor du helt plutselig flyttet deg fra Neidsberg til Halde? Ja, det var jo at de ikke kunne ivareta sikkerheten min. Det var det. Mm. Fordi det var jo en annen liv utenfor fengselet der, med en liten megafon. Ja. Og det skal jo ikke mer til enn en annen liv og en megafon, så blir jo et helt norsk høysikkerhetsfengsel stengt. Ups! Alle blir låst inn på cellene sine, gardinene på vinduene blir lukket, og... Det var ikke en plopp i fengelset. Ja, og det som skjedde der var jo at når de da skulle prøve å få disse rabiate inn på cellene sine, så ville jo ikke de inn på cellene sine. Men det er kranglet. Og de slo jo ned betjenter. Og som vi var inne på i sted, de hadde 8 sikkerhetsceller. Og de 8 sikkerhetscellene, de var jo konstant belagt når jeg var der. Så hva skulle de gjøre? Ja. Skulle de da sende 80 mann ut av fengselet, eller skulle de sende meg? Jeg forstår at det er den letteste og mest komfortable måten å gjøre det på, men det er jo ikke riktig. Nei, det er ikke det. Som jeg sier til dem, det er en ting, men så må dere se på konsekvensene og signalene dere sender til disse her. Mm. De sitter i fengsel fordi de har prøvd å drepe folk. Mm. Og nå sier de det at de skal drepe meg, og så er det jeg som blir flyttet. Ja. Det forteller dem at this is the way to do it. Ja, men så er det hele polisvesenet. De velger hele tiden den letteste veggen i stedet for følgelagen. Ja. Det har vi sett tydeligt. Ja, det er svårt å sette seg inn i hur det er. Dels bare den biten å sitte så isolerad som du gjorde. Vi satt jo i en hytta i vinteras långt ut i skogen och jag hade ingen bil, kom ingenstans. Och så tänkte jag ibland på undrar hur fan Marius har det, för jag kom i alla fall ut från hyttan. Jag kunde gå ut och skotta snö, jag kunde gå ut med Fröja.
Men å ikke ens kunne lämna sin celle, det er... Men tenk deg det psykiske spillet de driver med. Mm. Når vi da skal gå og legge oss klokka 6 og klokka 7, så kunne du kanskje satt deg på kontorpulten og tittet ut og rømt litt mentalt ut av fengselet. Ja. Men det har vi ikke muligheten til. For når vi går og legger oss i Eidsberg, da drar de ned gardinene, eller markisen, eller persien, eller hva det heter, sånne... Så får det se ut. Ja. Så da går de ned på vinduet ditt, og så skjønner du at nå er det leggetid, og så bang! Snur de seg rundt i persienene, så ser du ikke noe ut. Nei. Så er du innelåst da, på den lille 6 kvadratene du har. Mm. En fråga jeg har tenkt jättemycket på er, upplevde du, nu var ju du så mycket inlåst, men du hörde och såg säkert ett eller annat, men de andra fångarna, tyckte du att de var speciellt omöjliga mot dig? Ja, men det sa de nog. Det lade de mycket skjul på. Alltså jag var en koranbrenner och jag måste tas. Ja. Och det som också är lite skummelt är de som satt på avdelningen med som syns jag var en trevlig kar och dem var mörka och gula och gröna och blå dem. Mm. Men de hade inte några problem med det. Nej. Men det de upplevde då var ju att de på de andra avdelningarna så att Karsten, han bodde på avdelning sammen med Marius. Mm. Och Marius gick runt och smilte och hade det fint. Mm. Så då gick de till Karsten så sa de: "Karsten, du måste ta Marius. Hvis ikke så tar vi dig." For det var dems eneste måte å nå meg på. De fikk ikke tatt meg selv. Nei. Så da måtte de true de på avdelingen min til å ta meg. Og så de sa, vi gjør ikke det. For det første så hadde ikke det gått så bra, og for det andre så hadde det gått utover soninga mi, og for det tredje så har ikke jeg noen problemer med Marius. Ja. Jeg skal ikke ordne opp i dine problemer, liksom. I Sverige har jo gjengkriminelle arena, de har kommet så langt at de har fått inn sine egne inn som vakter, eftersom det inte krävs någon utbildning och så vidare, som är springpojkar där inne. Såg du någonting sånt? Nej, vi är inte helt där i Norge. Ikke fra de innsatte sin side. Du kan jo se sånn som på Kumla i Sverige. Mm. Der er det jo sånn at skal du gå og snakke med en betjent der, så kan du ikke gjøre det alene. Nei. For da er det ingen som vet om du har tystet på, eller sagt noe som du ikke skulle si. Så hvis du skal spørre om for eksempel dopapir på Kumla, som er i Sverige, en svensk fengsel, så må du ta med deg en annen medinnsatt, som går med opp og bevitner hva du sier. Og det sier de jo, og det hadde jo kanskje hatt sine fordeler, med tanke på griser og sånn, som nå går fritt i fengselet, uberørt. Ja. Da hadde jo kanskje selvjustisen funket litt bedre, men det sier de jo i Norge også. De som har lyst til å jobbe som fengselsbetjenter, som vil gjøre noe, de slutter, for de får jo ikke midler til det. Nei. Så de sa jo det at vi går jo mer og mer mot dit, at dere bare blir låst inn i fengselet. Mm. Og så er det kanskje 3 vakter på jobb da, for å ringe noen hvis noen blir drept eller noe sånt, men resten får dere ordne selv. Ja. Det er krise, stor krise nesten i alle nordiske fengsel. Jeg så jo det når du hadde vært der. Jeg våkna jo. Du spurte om hva jeg gjorde på dagen. Ja. Du var jo der sent, du var jo der 3, men... Så tenkte du, drømme, faen er Anneli Rønning der ute. Ja, så våkner jeg klokka 3 der for fjemsa og hører litt satans leven. Og jeg hørte jo det at det var de innsatte som ropte at jeg var død, jeg var død. Jeg var drept. Ja. Jeg skulle drepes. Jeg var i fengselet, det visste dem. Jeg satt og gjemte meg, men de skulle finne meg. Mm-hmm. Og til slutt så tenkte jeg at her har jo jeg blitt anmeldt etter drapstrusler og greier. Ja. Er dette her greit, tenkte jeg. Ja. Så bare for å lodde stemningen for morgeskyld, så går jeg inne på callingen, så sier jeg, hva er alle dager her som foregår her da? Mm-hmm. Nei, hva jeg tenkte på? Så sier jeg, nei, jeg våkner av at hele fengselet står og skriker at jeg er drept, og at jeg skal drepes og greier. Mm-hmm. Ja, her var det så mange som skreik, sier han. Så jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre. Det er så mange som skriker, så du vet ikke hva du skal gjøre, men du jobber i sikkerhetsfengsel. Nei, men det er greit det. Siden, hvor mange er det som må rope før man er fritatt, og det er unntakstilstander? Mm. Nei, jeg kunne ikke svare på dette, det ble for dumt. Men greit, vi er tydeligvis mange nok nå, for de kan stå og skrike at de skal drepe meg. Mm. Kan jeg nå si at jeg skal drepe deg da? Fordi det er så mange som skriker, så nå er det jo greit å si alt. Mm. Nei, hun trodde vi skulle avslutte den samtalen der nå da. Så sier jeg, åja, du skjønte det at det resonemanget ditt, det falt på sin egen grus, og så er det bare klikk. Ja. Og dette fortsatte, og det fortsatte, og det fortsatte. Mm. Og da hørte jeg jo hva som foregikk da, når jeg fikk våkne og summa meg. Og da ble jo hele jævla fengselet bare stengt og lukket. Det hadde jeg ikke riktig reknet med, men det borde jeg jo forstått, eftersom jeg vet at når vi börjar gå rundt fengelset, så hørte jeg at muslimer var ute, och sparka boll och allt vad de gjorde, och de hörde ju oss på en gång. Men jag var faktiskt helt ärligt, jag var inte beredd på att få det hatet. Jag såg bokstavligt folk som
var ute i någon slags luftgång som skakade och folk bankade, de ropade, jag tänkte herregud. Det här är den samma reaktionen jag fick så fort de såg mig eller fick vita att jag var i fängslet. Och då tänker jag du levde med det 120 dagar. Jag fick uppleva det kanske en timme. Men det som också är lite fascinerande då är ju att jag var ju den rättssaken angående den karatevideon som jag delte här i fjol sommar. Ja just det. Der har de tatt ut tiltale mot fire andre, sier aktor i retten. Mm. Men alle fire er blitt henlagt med intet straffbart forhold før det har kommet inn i rettsvesenet. Men når jeg ble kalt inn, jeg ble dømt. Ja. Så du kan dele en video, det er lovlig. Men hvis jeg deler den samme videoen, så er det ulovlig. Mm. Det som er litt rart er at den samme uka som den dommen ble forkynt for meg, at den var betinget. Ja. Altså at man kan zone den hjemme og skal være snill gutt, liksom. Akkurat samme uke som fengselet fikk snusen ned, for når jeg får dommen, så går jo den til fengselet, og fengselet må gi den til meg. Mm. Plutselig så hadde jeg to anmeldelser mot meg fra fengselet. Mm. Og det var på drapstrussel mot medinnsatt og en ansatt. Og hvis jeg, nå har jo ikke jeg drapstrua noen, men jeg tenker som så at hvis de har tatt ut en anmeldelse mot meg på dette her, da burde det jo ligge 80 andre anmeldelser da, fra de 80 stykkene som stod og skrek at de skulle drepe meg. Ja. Men det er ikke levert en eneste anmeldelse på det. Nei. Alle de som drapstrua meg og prøvde å drepe meg, det er blitt henlagt. Eller ikke anmeldt. Vi er ikke like innenfor loven. Ja. Det er sånn forskjellsbehandling som er ikke klokt. Og det er jo som jeg sier, enig med meg eller uenig med meg, altså det er jo egentlig irrelevant, for hvis de kan fengsle meg for noe som er lovlig, så kan de jo fengsle deg for noe som er lovlig også. Ja. Hur ser du på framtiden? Ja, Ronny, vi har ju pratat om det nu när du blev dömd för att använda en lovlig försvarsspray. Så tänker vi, jag blev ju attackerad av Sofia Rana för 2 veckor sedan, men om det sker igen, att bli anfallen, attackerad av någon vänsterextremister. Och så kommer Ronny och ingriper och försvarar mig som sin fru. Så blir det kanske han som sitter 120 dagar i fängelse. Ja. Så vad tänker du? Hur ska man förhålla sig till det där? Nej, alltså, det är ju det jag har spurt dem om, ja. Både rättsväsen, politi, fängelsebetjenter. Vad ska jag göra? Ja, vad säger de då? Nej, jag måste ju sluta med det jag driver. Jag måste sluta provocera folk. Ah. Ja, men så säger de, de har ju inte svar på spørsmålet. Nej. Jeg er blitt provosert av det du sier nå, men jeg går jo ikke til angrep på deg. Mm. Vil du det skal være sånn at, da blir det skummelt da. Mm. For det er ganske vanskelig å tilfredsstille alle stille alle ved lag. Så uansett hva du sier, så vil det være noen som blir krenket og provosert av deg. Ja, ja. Da må jo du, da er det greit at de kommer hjem til deg og prøver å drepe deg. Ja. Nei, det var jo ikke det da. Ja, men hva er det som er unikt i min sak da? De sier jo ikke så til muslimer at, ja men åk ikke og se på koranbrenningen da, stanna hemma. De sier ikke det til dem. Han ene kontaktbetjent, men han synes jo ikke dette her var så kult. Han hadde jo hatt en innsatt ganske nylig, som hadde en dom på 18 år, så det er jo ikke bare noe tulleri han har drivet med, han har ikke stjert en tyggis liksom. Mm. Han hadde jo slått ned denne betjenten, så han var sykemeldt i 3 måneder med hjernerystelse. Mm. Og den innsatte som gjorde dette her, han fikk 30 dagers fengsel. Og som jeg sier til han fengselsstudenten, det må være veldig frustrerende for deg å være sykemeldt i 3 måneder, og så få personen 30 dager for dette her. Ja. Mens jeg som har blitt angrepet, forsvart meg, men ikke fysisk lovlig selvforsvarspleie, for 4 ganger så lang straff som han. Ja. Ja, nei, da kunne jo bare tilføye at den som hadde slått ned, han hadde jo også utvisningsvedtak. Mm. Men han måtte zone ferdig den 18-årsdommen sin i Norge før han kunne bli utvist. Ja. Det här är en form av orättvisa som alltså vanlig Ola Norman som ni säger de märker inte av det men det kommer inte än men de kommer att märka av det. Det är nog har ju lägen börjat att märka det för exempel. Ja. Så det kommer komma det räcker med att en politikers dotter blir våldtagen eller sonen blir förnedringsrånad och låt oss säga att du ser att din dotter blir våldtagen. Kanskje politikeren går dit og inngriper. Ja, men hvordan skal du gripe inn hvis du ser at datteren din blir voldtatt? Hva er det som er lovlig å gjøre da? Nei, typ ingenting. Nei, for den selvforsvarsbreien, den blir jo solgt for å stoppe for eksempel seksuelle overgrep. Mm. Det er vel egentlig det som er målgruppa derfor den har blitt utviklet. Ja. Og som jeg sa til fengselsbetjentene da, som mente at jeg var et dårlig menneske fordi jeg ikke erkjente min kriminalitet og hadde jobbet med mine utfordringer. Men
Som jeg sier, for det første så har ingen av dere snakket med meg på 4 måneder. Det ingen som har vært inne på cellene og spurt, hei Marius, hvordan går det med deg? Yeah. Hvordan har du det i dag? Yeah. Det ingen av dere som har spurt hva jeg driver med. Mm. For dere skriver bare i loggen at, nei, jeg sover, jeg sover, jeg sover. Mm. Hadde jeg jobbet på et sted og sett at personen sover 24 timer i døgnet, så ville det trigget alarmklokker hos meg. Bare det. Mm. Men hvordan kan dere mene at jeg skal angre på at jeg har blitt fysisk angrepet? Og at jeg valgte å forsvare meg på en ikke fysisk, men lovlig måte. Du gjorde jo ingen kriminell. Hva skal jeg endre? Skal jeg være fysisk voldelig? Er det greit? Mm. Nei. Nei, skal jeg legge meg ned på bakken og bare la dem banke meg? Hva ja. Tenker du? Det er jo psykopater som tenker sånn. Ja. Nei, jeg var jo blitt dømt, så da måtte jeg ha gjort noe ulovlig. Så sier jeg, men da synes jeg du skal gå inn og lese dommen min. Ja. Så tror jeg du vil få deg et sjokk. Mm. For du som har jobbet så mange ganger i fengselsvesenet, hvor mange dommer har du lest der det står i klartekst i dommen at det personen har gjort ikke er straffbart, mm. men man velger som dommer å se bort ifra lovligheten? Ja. Og dømme dette som en preventiv handling? Ja. Da er vi ute og sykler da. Mm. Og det jeg tenker nå når de har liksom haft en sånn dom, så er det så lett for dem å føre over det på alle høyere ekstremer som forsvarer seg. Det er en ting, mm. men så er det også terskelen mye lettere for å ta opp en ny tiltale mot meg. Ja. Og ved en straffutmåling da, så vil det vektlegges. Det heter seg det at har du sona, så har du gjort opp for deg. Ja. Alt jeg har hatt av fengsel, det har jeg sona fulltid. Mm. Jeg har ikke kommet ut noen prøver eller fått noen goder. Nei. Men likevel så er dette noe som innhenter meg. Mm. Og som jeg sier, når jeg nå har blitt uriktig dømt for noe som er lovlig, mm. så vil jo det også bli lagt på straffa mi på en eventuell neste dom. Ja. Så vil jo dem si, åh, du har vært ute og vært i håndgemeng, eller du har sprayet noe ja. Før. For det gjorde de jo faktisk i den dommen her. For det her hadde jo jeg sprayet Tørnqvist, mm. og så vektla dem jo det at jeg et par dager etterpå hadde sprayet en annen person mm. nede på moskeen. Mm. Og jeg måtte jo skjønne at dette var livsfarlig og skadelig. Jeg hadde jo skadet den vekteren et par dager før. Så sier jeg, men for det første så visste jo ikke jeg at jeg hadde skadet han. Nei. For jeg har jo brukt et fullt lovlig produkt slik det er ment til å brukes. Mm. Så hvis han har fått noen skader da, så ville det jo mitt hodet vært logisk å gå opp mot produsenten av det produktet, ja. Og de som har godkjent det produktet i Norge. Mm. Men nå er det jo heller ikke sånn at jeg har snakket med han i ettertid, så jeg kunne ikke vite hvordan, hvis han hadde fått noen skader, hvordan skulle jeg visst det i ettertid. Ja, precis. Nei, jeg måtte skjønne det at jeg ikke kunne spraye en sånn spray ansiktet på folk. Så spør jeg, men hvor skal jeg spraye da? På buksebeinet? Det er jo det den er laget for. Det er jo en merkespray. Sprayer jeg den på et annet sted på kroppen, så ville personen bare bytte tøy. Og så er det jo ikke merket lenger. Ja, precis. Om den var så at folk dør av den, da skulle den ikke lanseres en sånn spray. Nei, og så det var som jeg sa i retten nå, altså, det er snakk om en sprayboks med en rekkevidde på 4 meter, av maks avstand står det på boksen, mm. og det er en dusj som kommer ut. Mm. Når jeg var liten, vi hadde jo vanngevær, sånne supersoaker som skjøyt stråler like tjukk som lillefingeren, liksom, og de skjøyt jo 35 meter. Jeg har aldri lekt vannkring med vernebriller. Nei. Jeg har aldri sett en vannpistol med et vanngevær der det står at man må bruke verneutstyr. Nei. Og som jeg sa i retten, hvis den sprayen, å få den i øyet, er så skadelig. Mm. Hvorfor har vi ikke mer øyeskader med alle de som leker vannkrig? Mm. Det er ikke sånn at vann i den trykkskalaen her har en penetrerende ja, kraft. Nei. Men jeg tror jo tyvärr at det blir så at som venstresiden, de drar jo en fordel av det her. Så jeg tror jo til eksempel at de kommer försöka att provocera mer. De vill provocera, ja. Dutta dig lite så här för att du ska slå tillbaka. Ja, det fikk vi jo svar på i dag i, ja. I rapporten. Ja. Jeg er jo en, hva var det det sto? Amper og aggressiv person, eller hva det er, ja. Husker jeg ikke. Jeg har ikke ja. Boka selv, men, eller rapporten selv. Ja. Så de spiller gjerne på sånne saker, i stedet for å tenke, hva utsetts denne personen for? Ja, det var jo også noe vi prøvde å vektlegge i retten, at hva skjer? Altså, hvor mange ganger har jeg blitt angrepet på jobb? Mhm. Skal jeg i kampens sete i disse millisekundene kunne gjøre en vurdering på hvor langt er du villig til å gå i dine lovbrudd? Ja, ja, ja. Jeg kan ikke det. Nei, det kan, nei og spesielt når det gjelder muslimverden. De er ikke kjende for at de kommer frem og forhandler med ja. Eller bare dutter deg. De er jo kjende for at de har en machete yes. og de kaper huvudet av deg. Det er snabba beslut som ja. Gjelder om du skal overleve. Yes. Rent krasst sagt. Og jeg hadde også advart og forklart disse vektere av hva som ville skje hvis de fortsatte. Jeg ga dem en advarsel på advarslet. Mm.
slutt med denne dyttingen. Det lovstridig. Vi har korona. Nå det sånn koronakrampetrekninger med to meter og maske og ikke ta på hverandre. Vi ikke samme kohort. Slutt med disse dyttingene. Ja. Hvis ikke vil jeg se det som et angrep, agere deretter. Ja. Og han ene, han skjønte jo dette her veldig krystallklart og trakk seg unna og fikk jo ikke noe mer. Ja. Men når folk står og holder meg fast fysisk, jeg vet ikke hvordan jeg skal komme meg løs fra et fysisk grep uten selv å være fysisk. Og det var det vel ikke så mange andre som gjorde heller, så det var vel derfor Kripos i 2005 tror jeg det var at den godkjente denne selvforsvarsbraien. For at man skulle ha et ikke fysisk tilsvar mot fysiske angrep, ja. Og for å kunne avhindre det. Ja. Og jeg kjente jo på det i dag igjen når vi var på Arendalsuka, og jeg ble nekta adgang på steder fordi jeg har en servicehund, som har de samme som basically, for de som ikke vet har en servicehund, er en blindehund. Men jeg kan ikke komme inn på det arrangementet, fordi jeg har en blindehund. Og da har jeg snakket med arrangementet, de som har stelt i stand arrangementet. Til og med politiet måtte ringe juristen i dag, og til og med juristen sa at de hadde ikke lov å nekte med adgang. Nei. Men det at en hotellansatt sa at jeg ikke kunne komme inn på grunn av allergi, gjorde at jeg måtte skygge banen i dag. Ja, og så sjekket vi når vi satt og åt middag, så sjekket vi Grand Hotel i Arendal. Når du går inn på deres sida så står det husdjur tillåtet. Så det var ren bullshit den damen kom. Og det det jeg begynner å se meg litt lei på, at... man skal trakasseres og sidesettes på den måten her. Er det sånn at folk som mangler en bein, de ikke velkommen i den restauranten eller den svømmehallen? Hvis du har dårlig syn, så kan du ikke komme på dette hotellet. Altså, jeg har jo rettigheter. Jeg har jo faktisk mer rettigheter jeg enn Ola og Kari, fordi jeg er avhengig av denne hunden. Så jeg reiste jo bomtur til Arendal i dag. Ja. Hva var det første du gjorde da du kom ut? Åkte du kjøpte et kilo godis, eller hva gjorde du? Ja, det var ikke så langt ifra sannheten din, når man først er i Halden og Sverige nærme, så det var jo reise over. Jeg fikk jo også vite det rett før jeg skulle ut, at strømmen hadde jo blitt tatt i leiligheten min. Og der sto det jo 8 akvarier, 2 frysere og et kjøleskap. Og det som var her, at når dette her ble jo oppdaget med en gang, at strømmen hadde gått. Og da ringte jo både min lillesøster og en venn til fengselet for å prøve å fortelle dette her. Og det var vel en onsdag, hvis jeg ikke husker helt feil, og da hadde dem ringt 4:30. Og dem hadde ringt onsdagen, dem hadde ringt torsdagen, og dem hadde ringt fredagen. Og lurte på om jeg hadde fått beskjed at dette var viktig, fordi det var dyr det var snakk om, og at det nå begynte å renne vann ut av fryser og kjøleskap og sånn. Først lørdagen 3:00 fikk jeg beskjed. Så da hadde jo allerede min leilighet stått uten strøm i 4 dager, så jeg visste det at alt av mat hjemme, det måtte jo kastes, og vannskader måtte fikses opp. Hvem står for alle de kostnaderne? Nei. For som SIAN-medlem så får du jo ikke en boforsikring eller noe forsikring. Så det er jo noe jeg må dekke av egen lomme. Så jeg dro jo rett til Sverige, kjøpte mat og litt alkohol og godteri, og komme seg fortest mulig hjem til Milla, for da fikk jeg hun levert på døra. Ja. Så var det egentlig bare å sitte der og nyte det, og at vi var sammen igjen og kunne slappe av, men samtidig så var det ikke så lett å slappe av, for da har man jo vært, ja, men man har jo vært ute av dette gamet en liten periode, for da har jo jeg sittet på et sted med 2 meter betong rundt meg, og visste at det som kan komme angrep, det kommer gjennom den døra der, den eneste inngangen i rommet her, og den døra, den kan kun åpnes fra 7 om morgenen til 7 på kvelden. Ja. Så etter det, så det ble jo til at jeg sov jo mest mulig på dagen, og så våkna jeg. Jeg ble vekt av at den kom og skulle gi meg sovemedisiner. For da visste jeg at, ok, nå er det trygt her, nå kommer de ikke inn, nå kommer det ikke noe angrep, nå kan jeg sitte her og slappe av, og være i fred. Men jeg merket jo det veldig når jeg kom ut igjen, er at da hadde du hatt kontroll på hvor angrepene kom fra. Ja. Nå var jeg plutselig ute. Ja. Da hadde jeg en terrassedør, jeg hadde et soveromsvindu, jeg hadde en inngangsdør, og det kunne komme til alle døgnets tider. Det var jo stressmomentet. Ja. Så jeg sleit jo med å sove, og det... Det forstår jeg. Når jeg gikk inn, så sov jeg med vinduet på hvitt gap og aircondition og greier. Nå er det sånn at jeg faktisk... Det er ikke det at jeg ikke tør, men det er det at det har vært så mye Texas og kaos og intriger og drama inne i det fengselet, at jeg orker ikke stå og ha folk kommende seg gjennom vinduet mitt med marsjeter igjen nå, liksom. Ja, det er fullt forståelig. Altså, det orker ikke ens en vanlig som ikke har sluttet dit. Ja. Det skal man ikke behøve å oppleve. Nei, det er som sagt... Det är väldigt svårt att föreställa sig det där, men vem vet, Ronny och jag har utsett för saker också hela tiden, och rätt vad det är så ska de försöka ta honom på någonting och säga att nu blir det 120 dagar för dig här, och det är
med tanke på det du har berättat så tänker jag på det med fasa. Alltså det är helt uppenbart att du har fått en forskjellsbehandling. Ja, så jag sa ju det för jag kom till fejken att detta här det jag ser kun två utfall. Mm. Det är att jag blir drept. Mm. Eller at jeg må forsvare meg og klarer det, og ender med nødverge og mm. får en forvaringsdom. Ja. Og litt feil fikk jeg, men jeg ville jo påstå at jeg hadde rett, for det var jo akkurat det som skjedde. Jeg kom inn, og de la på med nye saker og nye saker og nye ja. Saker. Ja. Det her jo noe både fengselsbetjenter og yrkeskriminelle stussa på, var at når det nærmet seg løslatelse, mm. så ringte politiet og vurderte varetektsfengsling på meg. Ok. Fordi det var jo gjentakelsesfare, så sier jeg selvfølgelig er det gjentakelsesfare. Mm. Jeg kommer til å fortsette å forsvare meg hver gang jeg blir angrepet. Mm. Så da får dere hindret de angrepet. Mm. Ja, men så hadde jeg også nye voldsaker og trusselsaker fra Eidsberg fengsel. Så den gjentakelsesfaren var veldig stor, så det var jo spørsmål om det ikke var greit da. Og hensiktsmessig å ha meg i varetektsfengselet til de nye forholdene jeg var tatt opp. Sjukt. Ja. Det bare sjukt. Og det sa de jo selv i Halden, som de sa. For det første så det jo noe her i forklaringene til fengslet som skurrer. Det her jo ikke teoretisk mulig. Mm. Men om så det som skrevet i rapportene fra fengslet hadde stemt, mm. hvis det hadde skjedd her i Halden, så hadde de ikke anmeldt engang. Ja. Ja. Ja, det det så godt. Det triste jo at ja, jeg har jo sosial angst, og det jo derfor jeg har Milla. Mm. Og den fikk jeg jo av det oppholdet siste gang i Halden. Det har jo psykologene konstatert med at jeg fikk PTSD og sterk angst av oppholdet og behandlingen jeg fikk i Halden første gangen. Og jeg prøvde jo, som jeg sa til dem, jeg avhengig av at den bikkja funker når jeg kommer ut. Ja. Det høres kanskje dumt ut for dere, men det noen muligheter å få den servicen inn i fengselet på og få besøkt den? Mm. Det går an at dere skanner bikkja. Dere har jo kroppsskanner som dere skanner oss med. Ja. Hvis det holder for oss, så holder dere vel å sende bikkja gjennom den. Ja. Nei, det var ikke noen muligheter. Vet du hva jeg tykte var det mest omenneskelige? Men nu, det tenker jeg som kvinna, du vet jo at jeg elsker hunder også. Men jeg hørte når du berättade at de hadde haft knarkhunder på besøk, som gikk gjennom alle celler utom din, og så bad du specifikt om å få träffa den hunden, og tenkte jeg, Marius älskar hundar och de sa nej. Då tänkte jag fan vilka jävla monster de är. Jag prövade till och med få tag i videobesök med han som passade hunden, mm. men han var inte säkerhetsklarert. Så han kunde inte få lov att sitta på en dataskärm och visa mig hunden min. Nej, det där var bara för att tortera dig. Och så som det har blivit nya regler på avlyssning nu, mycket strängare. Gutta ble jo veldig overrasket over at jeg hadde avlytning på en, det som da ble en restom da, på en og en halv måned i Halden. At jeg fikk avlytning på det. Mm. Så sier jeg, ja, det er jo jeg også. Men de er jo dumme, for det de tror jo at jeg skal ringe noen og fortelle at jeg skal sprenge en moské. Ja, ja. Det de har glemt er at de jeg ringer til, de jo avlyttet fra PSD, ja, og jeg avlyttet av PSD. Ja, og det sto jo der i vedtaket, heter seg det at ubehagende mor hadde med å bli avlyttet. Sikkerhetsrisikoen overveide de ubehagende mor hadde. Når det jeg gjort noe straff? Altså, ja. Skulle jeg ringe til mamma og sagt hei mamma, jeg har så lyst til å sprenge noe skje, kan du hjelpe meg? Hva får de alltid fra? Nei, altså jeg vet ikke om de stokkstupide, at de trodde det at nå har vi han her, mm. nå kan vi snappe opp noe inntil, og så kan vi løpe til politiet med det, og så kan vi redde liv og forhindre moskéer blir sprengt. Mm. Men det jo aldri vi som har vært voldelige, det jo aldri vi som har, jeg har ikke hatt noen planer om å brenne eller sprenge noen moskéer. Det bare den store saken de ikke ser, hvilke ja. Er det som står for voldet? Ja, og skulle jeg planlagt noe, så hadde jeg vel ikke gjort det mens jeg satt i fengselet, der jeg vet at det muligheter for å bli avgitt. Det vel ingen som gjør. Men, det ganske dumt da. Jeg kjenner jo det på den sosiale angsten, at det å sitte innelåst i 4 måneder, det ble jo ikke noe bedre av det. Nei. Og det prøvde jeg jo å gi dem beskjed om at, hallo, jeg har sittet innelåst på cella nå i x antall måneder. I fengselet så har du noe som heter ganggutter. Det jo da innsatte som får ansvar med at hvis jeg flytter ut, når jeg blir løslatt, så kommer ganggutten inn på cella mi og vasker den klar til neste mann. Ja. Til og med gangguttene begynte jo å rope på meg gjennom døra mi, kom bort og banka. For en av dagene så våkna jeg til banka på døra mi, og de ropte, Marius, Marius! Jeg tenkte, hvordan vet de hvem jeg og hvor jeg For jeg har ikke vært ute av denne cella. Nei. Men jeg vet hvordan det fungerer i et fengsel, man finner ut ting. Men hvorfor står det banke på døra mens jeg går bort og bare, hva faen er problemet? Mm. Og da hørte jeg at han sier på brokken norsk at jeg måtte komme ut av cella. Mm. Så sier jeg, ja, det skal jeg gjerne gjort, men jeg får ikke lov. Nei.
Du må ikke tro det at jeg sitter her inne fordi jeg redd, altså. Mm. Det fordi jeg ikke får lov. Og gangguttene, de var så på meg og maste så på at jeg måtte komme meg ut av cella og være med I fellesskapet. Ja. At man ble jo nesten paranoid, for det var så veldig pågående, det var så veldig, du må komme ut. Så til slutt så sier jeg til dem, altså hvis du har lyst til å ta meg, så må du bare be dem komme og lukke opp døra, så kan du komme inn og ta det på cella mi. Mm. Det ikke det at jeg redd, jeg kommer meg ikke ut. Mm. Men det var jo faktisk ærlig oppriktig det at de brydde seg. Det var ikke visst. For sånn det jo faktisk et fengsel. Mm. Det jo de innsatte som viser ja. Omsorg og kjærlighet, altså ikke ja. Seksuelt, men ja. Overfor hverandre. Ja. For de ansatte, de bryr seg jo ikke. Nei. Og ikke snakker det med deg heller. Nei. Og det tror jeg de fleste som kjenner meg og Ronny vet om, men det finns jo några tittare som tror at jeg gjorde den der manøvern med den der megafonen bara för att jävlas med Eidsberg fängelse eller någonting sånt. Men vi var väldigt bekymrade. Unni hade besökt dig några dagar innan och sa Marius var så låg. Och då sa jag till Unni, nu, vi måste göra någonting nu. Vi kan inte vänta en vecka eller två veckor. Ronny och jag hade ansökt om att få komma och hälsa på dig. Vi fick avslag. Då sa jag till Ronny, vet du, jag och Unni, vi drar bara bort till Eidsberg och eftersom vi inte får prata med Marius, då åker jag dit och pratar med honom i megafon. För han må få höra en röst där ute som visar att vi bryr oss om dig. Och då sa Ronny, kör, bara gör det. Och jag såg ju både folket Sian och dere hade fått lite pepper för det där att Og måtte ikke finne på å gjøre sånn, for det gjorde det jo farligere for meg, og det var ikke måte på hva som var, og om noen hadde spørt meg og greier. Selvfølgelig hadde jo folk spørt meg. Mm. Det var ikke sånn at jeg ikke hadde en finger med I spillet her. Mm. Og flere av de brenningene hadde jo nesten jeg bestilt. Og det som jeg sa til dem at om ikke dette gjorde det verre, altså folk hadde skrivet til dere og til de siden om ikke dette gjorde det verre, hvordan kan det bli noe verre? Ja, precis. Altså, den eneste måten at dette kan bli verre på, jo at folk bare sitter I sofaen og vet at dette skjer og ikke gjør noe. Eller hur? Det at noen drar til fengsel og viser protest, viser at dette her blir sett, det blir oppdaget, og vi finner oss ikke I det. Nei. Hvordan skal man ellers forvente en forandring? Da skal man bare sitte I sofaen og tenke på at nei, det endrer seg om precis. 5 år av seg selv. Og spesielt når vi hørte at du satt isolerad, vi vet ju att du är väldigt social och så tänkte vi Marius absolut ingen att prata med så alltså Unni och jag vi bara tog det beslutet vi tänkte vi måste bara visa för Marius att vi är här även om han är inlåst I en cell så är vi här. Och jag tror att jag hade ju faktiskt inte räknat med att fängelset skulle bli helt nedstängt. Det hade jag inte men det vet jag. Man skulle tro att ett norsk högsäkerhetsfängelse hade tagit höjd för konflikter eller att ting kunde ske. Ja. Men så det tydeligen inte. Men då fick de ju en liten stök själva för då fick de med se att de blev ju slottna en efter en fängelsebetjenten också. Mm. För det sinne och den vålden som de hade lust att utöva mot mig som de inte blev hindrade att göra. Ja. Den måtte de få utlopp för. De kunde inte sitta inne med det. Nej. Så när det då skedde att det blev nedstängt och de måtte gå på cella, då legitimerade dem och angripa varandra och fängelsebetjenten. Så egentligen var det ganska nyttigt för då fick de fängelsevakterna själva smaka på det du egentligen skulle utsättas för hela tiden. Men så är det att de är ju så dumma och naiva att de tror att det här är bara ett engångstillfälle för det var jag som hade provocerat dem så fort. Ja, ja, ja. Så de blev nästan mer sint på mig. Mm. Varför har du provocerat dessa muslimerna så fort? Mm. För nu går de till angrepp på mig och jag har ju inte gjort något. Mm. Nej, men det är ju sån islam är. Mm. Har du hört vad vi har sagt? Har du Och det kom ju också fängelsebetjenter och skulle diskutera detta här med mig. Och så frågade jag, "Ursäkta, men har du läst Koranen?" Mm. Nej, det hade de inte. "Har du läst Sunna? Vad det var för nå?" Så sa jag, "Okej. Okay. Jag kan väldigt lite om kvantfysik. Därför undgår jag också diskussioner om det. Mm. Och visst jag skulle I ett debattpanel eller en diskussion så vill jag läst mig upp. Ja. Du kommer här och ska diskutera islam med mig och du vet ingenting om islam. Mm. Och varje gång jag kommer med faktabaserade påståenden om vad som står I boken, så syns du det høres så hårreisende ut at det kan ikke være sant. Mm. Ok, du har ikke kunnskapen. Jeg prøver å gi deg kunnskapen, du fornekter den. Men du skal fortsatt diskutere dette her. Hvordan skal vi komme noen vei? Ja, det går jo ikke. Ja. Og hvordan kan dere si at vi ikke har et islamproblem når dere ikke har ett eneste fengsel I Norge dere kan putte meg? Mm. Fordi islamene vil ta meg. Mm. Og det begynte de med allerede på dag 3 når jeg ble flyttet til Halden. Ja. At jeg skulle flyttes igjen. Ja. Har du forresten lykket sånne VIPs? Det jobbes med.
Der er det et lite prosjekt. Politiet vil jo ikke at jeg skal lekke mitt nummer og min adresse, naturligvis. Jeg har ikke noe veldig behov for å ha mer besøk enn det jeg har. Jeg har besøk, ufrivillig besøk ukentlig. Så det jeg gjorde var at jeg ringte til Vips og spurte om jeg ikke og forklarte situasjonen. Mm. Og spurte om ikke de kunne bare bytte nummeret mitt. Mm. For da kunne jeg bare... Jeg tenkte sånn at det er jo samme... Jeg trenger jo ikke fysisk i Vipsen min. Nei. Det er jo samme hvilket nummer den er tilknyttet til. For jeg kommer inn på den fra andre telefoner. Nei, de kunne ikke bytte nummer, og de kunne ikke skjule nummeret mitt. Så da måtte jeg bare kjøpe meg et nytt nummer, og så slette historikken. Og helt slett hele, så sier jeg, men da vil jeg gjerne ha historikken min. Mm. Jeg har jo betalt regninger og alt mulig, så jeg vil jo kunne dokumentere at det har blitt betalt. Og da måtte jeg sende en mail til noen andre, det har jeg gjort. Jeg har ventet 4 uker nå. Jeg har enda ikke fått historikken min fra Vips, og til slutt så tenkte jeg det at regningene mine kan ikke vente på dette her. Mm. Så jeg får bare slette den gamle Vipsen min uten å ha historikken, og så får jeg lage en ny Vips. Mm. Gjorde det. Det som er problemet da, er at da kommer jo ikke bare det nye nummeret mitt opp, men det gamle står jo fortsatt der. Ja. Så når du da trykker inn Marius Rasmussen, så får du jo alle numrene mine i stedet for det ene nummeret. Så bra, så bra. Og så ringer jeg til dem, og så sier de at hei, det står jo når jeg trykker på det ene nummeret her, så står det at det ikke er tilknyttet av Vips. Så hvorfor er det på Vips? Kan dere være så snill og få fjernet det? For det her er jo grunnen til at jeg åpnet et nyttet. Ja, de så hadde jeg åpnet et nyttet da. Men det numret mitt, gamle numret mitt, det syntes ikke i Vipsen. Mm. Så jeg, der det synes jeg er veldig rart at politiet ringer og kjefter på meg for at jeg har lekket numret mitt. Mm. Og nå har jeg en venninne på besøk her, og jeg har prøvd med telefonen hennes, og det kommer opp. Mm. Ja, det var feil da, for det kom ikke opp hos han. Så da måtte det være fordi jeg hadde lagret mitt eget nummer da. Så sier jeg, men hør du hva jeg sier? Jeg har en venninne på besøk nå. Hør nå, slett numrene mine unni, og så skal jeg prøve å søke opp. Og selv om hun hadde slettet meg, så kom jo numrene opp. Jeg ringte en annen venn som aldri har vipsa meg, så sier jeg, og som ikke hadde det nye nummeret mitt. Mm. Så sier jeg, hva skjer hvis du søker på det nummeret her på Vips? Ja, da kommer jo du opp. Ja, men står jeg med flere nummer? Ja, det sto jo det gamle nummeret mitt, og så det er et nummer hun ikke visste om nettopp. Mm. Så jeg ringer dem da, og spør, hallo, nå har dere bedt meg lage en ny Vips for at jeg ikke skulle lekke nummeret mitt. Men nå lekker dere til og med de numrene mine som ikke er tilknyttet til Vips. Og da fant jeg ut at, ja, greit, man blir frustrert og tenker at, ja, fuck it, nå får folk bare vite hva nummeret er. Men det som er problemet da, er at det nye nummeret jeg har åpnet, det har de ikke klart å reservere, så det står jo 1881 igjen. Ok. Men husk, Marius, om folk vil støtte deg, hjelpe deg, for du har jo massevis med utgiften, det med alt som ble forstørt i lägenheten og alt. Ja, altså det er jo 20.000 i advokat på den ene uka, som ikke førte til noen ting. Det er jo... 4 husleier på 13.000 kroner som ikke har blitt betalt fordi de stoppet pengene mine. Mm. Strøm, TV. Kan de kontakte deg direkte? Ja. Du har vel i alle fall et bankkonto. Ja, men Unni er jo så sint på meg for at jeg har trenert dette. Men det er jo som jeg sier, jeg har levd i 36 år nå. Jeg er sta. Jeg har aldri tatt imot hjelp. Jeg har aldri lånt penger, spurt om hjelp. Så hun blir jo så frustrert, så hun mener at dette gjør jeg for å trenere fordi jeg ikke vil ha hjelp i... Jeg er stad da, ikke vil ta imot hjelp, men nå er det faktisk det at det stopper seg hos Vips. Så det eneste som mangler nå var at jeg tenkte jeg skulle ringe Netcom i dag, og få dem til å slette den, at det står oppført i gule sider. Mm. Så får jo bare nummer være det det er. Men det som er trist er at det ødelegger jo for Milla og alt mulig rart, for nummeret er et nummer jeg har hatt i alle år og bruker. Og jeg vet jo av erfaringsmessig tidligere hva som skjer når nummeret mitt kommer ut. Mm. Da ringer telefonen alltid fra en gang i timen til hvert 10. minutt. Med drittunger som skal diskutere, eller folk som skal true, eller det ene og det andre. Telefonen min blir jo blokkert. Men da sier vi som så at de som vil støtte Marius, som vil hjelpe ham økonomisk, nå vet jeg at du er den personen, at du har alltid klarer deg selv, og du vil ikke tigge, men så finnes det kanskje en og annen som vil ge. De kanskje ikke våger gjøre alt det du gjør. De kanskje ikke våger stå på noe torg og sige hva de mener. Men de kanskje kjenner at de har en 500 ekstra eller noe, og de vil ge den til deg. Da kan vi i alle fall si at hør av er til Marius personligen, så løser det seg på det settet. Ja, altså det tenker jeg er det letteste, og det er jo også litt derfor jeg har gjort det, fordi jeg fikk jo, jeg vet jo ikke hva som skjedde når jeg satt inne. Jeg fikk jo bare høre at, det var jo nesten slåssing om hvem som hadde snakket med meg nyest, og hvem som hadde den ferskeste infoen, og hvem som hadde hjulpet mest og greie. Ja. Men det jeg stusser litt over da, er at når jeg kommer ut, så er det jo ingen som har ringt. Det er jo ingen som har kontaktet meg. Nei, det merkte vi også, og det tycker jeg er veldig tråkigt. Ja.
Veldig så tråkig. Folk må, og de jeg har snakket med nå ettertid, de har jo veldig mange har sagt at nei, men vi var så redde for at det skulle bli nedringt. Man kan ikke bli nedringt i fengelse. Da hadde jeg jo tatt telefonen og så hadde jeg sagt, det passer ikke. Nei, precis. Jeg ringer deg tilbake. Ja. Ellers hadde du fått beskjed om at den du ringer er opptatt. Ja, precis. Verre enn så hadde den ikke vært. Så derfor, jeg er jo ikke med, jeg driver ikke med dette her for egen vinning, eller for å bli kjent, eller få økonomisk støtte, eller... Nei. Men så ser jeg jo det at nå har jo ting gått så langt, at nå er... Og det sa jeg jo rett ut til advokaten, at sorry, altså, jeg kan ikke stille liv og helse til disposisjon. Livet mitt å sitte frihetsberøvet, og så skal jeg i tillegg melkes økonomisk, altså... Det virker nesten som det her er planlagt. Ja. Tusen takk, Marius. För att du ställde upp och berättade det där. Jag hoppas innerligt att du ska slippa och uppleva det igen alltså för att jag är ganska säker på att jag inte gör. Ja. Med tanke på att jag nu har fått den domen och det som är den domen som jag fick på den karatevideon, den blev ju obetingad. Mm. I och med att jag nu har fått 2 nya anmälningar. Ja. Så vill ju den bli obetingad. Ja. Så jag må in minimum 21 dagar för det. Og da vil de jo også legge på det at jeg har drapstruet en annen innsatt og en annen ansatt. Mm. Da snakker vi jo flere måneder til. Ah. Og da vil de også vektlegge det at jeg nylig har sittet inne, og i og med at jeg nå fikk nye forhold mens jeg satt inne, så er jo jeg en kriminell. Jeg har jo ikke vist noen endring. Så jeg er nok redd for at jeg må inn igjen. Det er nok ganske så bombesikkert. Ja. Og det var jo andre SIAN-medlemmer som har blitt dømt, som ble forespeilet fotlenke, og til og med har vært i møter og dialog om fotlenke. Men for i ditt fall var det helt otenkbart. Mm. Det ble det også i de andre medlemmene. De har jo nå fått soningsinnkalling dem også. Mm. Nei, vi har sett i dag, hele Marius story viser jo at det pågår en sånn forskjellsbehandling. Folk blir ulike behandlet. Det handler helt og holdet om hvem du er. Vi er ikke like innenfor loven, noen av oss. Det er bare bullshit alt ihop. Og det er jo... en ting, men når da de som skal å bli fengslet er jo en ting urettmessig, men når da tillegg de som skal ivareta sikkerheten din der bryter norsk lov og leverer falske anmeldelser, ja. Kommer med drapsrusler, altså jeg kan bare skyte ned, jeg skjønte folk hadde vanskelighet med å tro at den episoden med likpose, at betjenten hadde sagt det. I 2019 så hadde vi jo den episoden som jeg fortalte om der jeg hadde sagt, jeg skal tilbake til samfunnet, det må være i deres interesse at jeg er rehabilitert. Når fengselsbetjenten kom og skulle ha et avhør om den angivelige trusselen, så setter han seg ned. Det er greit nok, vi begge to er fra Nord-Norge, vi har et litt annet språk og greier. Men han setter seg da ned med kulepennen i hånda, og så ser han meg bare inn i øya, så sier han, har du noen gang fått en sånn kulepenn tredd gjennom halsen? Jeg steiler, og jeg bare tenker, jeg sier det, nei, det er greit at vi er nordledninger begge to, og har en flippet tone. Men nå sitter du faktisk og nå må du tenke over hva du skal. Du skal sitte og ta en forklaring, et avhør på en trussel. Mm. Og så innleder du det avhøret med å fortelle meg at og spørre meg om jeg har fått en kulepenn gjennom halsen. Og når jeg da sier selvfølgelig har jeg ikke det. Da svarte fengselsbetjenten, men nå skal han ha en ukes ferie. Men hvis mitt navn så mye som kom opp i loggen når han kom tilbake, så kom han personlig til å komme inn på cella mi og kjøre den kulepennen gjennom halsen på meg. Det er sant. Yes. Og det var jeg også i retten for. Ja. Og det er det som er så frustrerende. Jeg ble dømt, og han ble frikjent. Ja, det er det som er så frustrerende, at du har fått så mye hot og elakheter og egentlig en omenneskelig behandling av vakter. Men du kan jo ikke ta ljudupptak. Du har ingen mobil i fengelset. Du kan ikke bevise de her sakerne for noen. Og det er jo også, som jeg sa til Frode og som jeg sa til dere, det er jo også grunnen til at jeg forteller dere om det. Ja. Det er jo min livsforsikring. Mm. For hvis ingen vet at Truls har sagt at jeg skal komme til en likpose, ja. Så vil jo heller ingen stille spørsmål hvis jeg hadde kommet ut i en likpose. Ja, precis. Men nå hvis jeg forteller Frode eller dere at det og det har blitt sagt, så får Ola og Kari vite det. Og jo flere som vet om det, jo vanskeligere er det jo, og dummere er det jo å gjennomføre den tingen. Ja. Så det var jo min eneste måte å holde meg i livet på egentlig, var jo å være isolert og fortelle det som skjedde. Det forstår jeg. Første angrepene skjedde første uka, og det her var jo, når var det ikke? Var det ikke 6. februar? Jeg mener det var 6. februar. Mm. Men ikke arrestere meg på det, men i hvert fall, jeg satt inne på cella fra da til 17. mai. 17. mai er første dagen jeg var ute og cella med. Og da var det jo fordi jeg rett og slett sa dem til dem at jeg skal ikke ha det, for det der tok de meg litt på senga. Mm. De små spinkle somalierer, for eksempel,
som hadde lyst til å ta meg, som skjønte at det ville gå dårlig. Han jo tre ganger så stor som meg. De var faktisk så utspekulerte at i stedet for da å prøve å ta meg, så satte de ut rykte om at jeg var tyster og pedofil. Ja. For da var det like stor sannsynlighet for at litauere eller polakere tok meg ja. Som alle de andre. Ja. Så da var jeg jo ikke bare truet av muslimer i fengselet, men da hadde jeg plutselig trussel fra alle i fengselet. Mm. Så det var stor forskjell å sitte inne sist gang og sitte inne nå. Ja. Jeg håper en ting er jo å sitte inne når du har gjort noe gærent, det en ting, men å sitte inne når du ikke har gjort noe gærent, det jo enda mer frustrerende. Ja. Og når det da i tillegg er fare for livet ditt, ikke fra de innsatte, men de ansatte. Ja. Jeg ble jo låst inn i sluse, blant annet, sammen med fire stykker som ville drepe meg. Og det var mye sånne glipper og feil som skjedde. Og jeg ser det hele som at de kaller meg gjerne paranoid, men de prøvde å få satt meg ut av spillet i Eisberg. De klarte ikke det. Men vi tror jo på det. Unni fikk ibland en videosamtale, kopplades ikke opp, det var en glipp. Ja, vi skulle få komme og helse på deg, og da hette det først at ja, ni skal få videosamtal. Sen fikk jeg mail dagen efter. Nei, det var visst fullbokat. Vi har gjort en glipp, så det var veldig om et år siden, opplevde glipper så det, fengelseledningen og vaktene sa hele tiden at det var masse glipper ja, og det var jo en gjengående problem det også under telefonen vi har 20 minutter, vi kan ringe i uka det skal da holde til mamma, pappa, barn kjæreste, venner, familie du kan jo prøve å ringe 4-5 stykker for 20 minutter i løpet av en uke og se hvor mye du får snakke Men det også var jo feil hver gang jeg prøvde å ringe. Ja. Og det som var litt skummelt var at når jeg ringte deg, så kom det summetone, det kom ringelyd og alt. Og telefonsvareren din kom til og med til slutt. Og man la igjen beskjed. Og når man da fikk snakket med noen andre, så sier jeg, hei, jeg spør Anneli hvorfor hun ikke har svart eller. Så viser det seg at du hadde jo ikke fått melding på telefonsvareren engang. Nei. Og det synes jeg litt rart, hvordan hun klarer å få til det at telefonsvareren din kommer og jeg legger inn en beskjed, men meldingen ikke blir sendt. Og jeg hadde også 5 advokater på ringelista mi, for det som når du sitter i fengsel, så kan du ikke ringe hvem du vil. Da må du be om et skjema, så må du føre opp navnet til de du skal ringe, og numret til de du skal ringe. Og så må det være søkbart i 1881 eller gule sider. Hvis det ikke er søkbart der, så kan du ikke ringe. Så det var jo begrenset hvor mange nummer jeg hadde å ringe, men hver gang jeg skulle ringe dem, så var det jo noe tekniske feil. Ja, men jeg fikk jo ikke vite at det var teknisk feil, for jeg hadde jo det inntrykk at jeg ringer deg, telefonsvar kommer. Men man begynner jo å adugle i mosen på 4. måned når de du snakker med ukelig ikke tar telefonen, eller ringer tilbake. Du skal få siste ordet, Marius. Hva vil du si til folk som sitter i soffan og syns at du, fan så tuff han er som gjør alt det der... Jeg jo ikke tøff. Jeg har jo ikke noe med det å gjøre. Men man kan jo ikke forvente at ting skal endre seg av seg selv. Nei. Altså hvis lyset ditt går hjemme, så du setter deg jo ikke ned i sofaen og venter på at det er en dag så vi begynner sikkert det lyset å lyse igjen. Nei. Det vil jo bare bli verre. Og sånn er det jo med samfunnet. Nå sitter jo alle samfunnslag og sier at det er noe de er misfornøyde med. Men de går jo ikke ut og protesterer på det. Nei. Så jeg sånn som på strømregningen her i vinter, det berørte alle sammen. Mhm. Og det var 1 og 2 demoer der det var litt folk på, men resten så, det kom jo ikke. Nei. Jeg sto og så på dette her i Oslo og var til stede, så folk bare gikk forbi. Jeg tenker, hva er det du gjør da? Bruker du ikke strøm? Altså, berører ikke dette? Folk må begynne å vise misnøye og si ifra, ikke bare sitte hjemme i sofaen og bare, ja ja, det går seg vel til. Ja ja, det er vel noen andre som ordner det. Ja, det neste gang så kan det være deg eller noen i din familie. Og da er det for sent. Precis. Tenk på det. Det kan bli för sent. Så gör som Mario säger. Gör någonting. Om inte annat så stå med folket på torgen och demonstrera när du är missförnöjd. Gör någonting i alla fall. Du må inte tro att dessa politiker sitter hemma eller på kontoret och checkar din Facebook-vägg. Vad du är missförnöjd med och vad du inte liker. Nej, du må ut i gatorna och protestera på lovlig vis och visa missnöje. Så de som styrer ser att detta inte går an. Det var bra ord och jag tackar dig Marius och där vi låter de här orden bli de avslutande orden för den här intervjun. Tack för oss.